Nå skal vi se hvordan vi løser ligningssett med to ukjente grafisk. En ligning med to ukjente har uendelig mange løsninger. Vi kan sammenligne det med et funksjonsuttrykk hvor en verdi av x gir en verdi av y. Har vi derimot to ligninger, så kan vi finne ut hva de ukjente verdiene er. Grafisk løsning av ligningssett, det handler om å gjøre om hver ligning til funksjonsuttrykk. Det kan vi gjøre ved å få y alene på ene siden av lik i begge ligningene. La oss se på ligning 1. 4x pluss 2y er lik 50. Hva må vi gjøre for å få y alene? Jo, vi kan fjerne 4x fra begge sider av likhetstegnet. Og vi får 2y, det er lik 50 minus 4x. Så kan vi dele på 2. Hvert ledd. Vi står igjen med y er lik 25 minus 2x. Vi har nå fått et funksjonsuttrykk hvor y er avhengig av hva x er. Så gjør vi det samme i ligning nummer 2. Vi fjerner 3x fra begge sider av likhetstegnet, og vi får minus y er lik 30 minus 3x. Jeg vil ikke ha minus y, men jeg vil ha y, og da kan jeg for eksempel gange med minus 1 på hvert ledd. Og jeg får minus y gange minus 1, det blir y, er lik 30 gange minus 1, det blir minus 30. Og minus 3x gange minus 1, det blir pluss 3x. Vi har igjen fått et funksjonsuttrykk hvor y er avhengig av hva x er. Vi kan nå tegne grafene til disse funksjonene i et koordinatsystem. Den første funksjonen vi har, det er y er lik 25 minus 2x. Den andre, y er lik minus 30 pluss 3x. Løsningen, den finner vi i skjæringspunktet mellom linjene. Der ser vi at x er 11 og y er lik 3.